Hei, velkommen til Buss. For meg kan du gjøre hva du vil. Og hvor mange deltakere er det? Vi kan gjøre det på den lette eller den harde måten. Det er opp til deg. Klikk start eller valg av egne deltakere. Hei folkens, trykk på en farget knapp for å fortelle meg hvor dere vil stå, hvis dere vil spille. Tid for kirurgi. Rull med den blå og den gule knappen og velg et nytt ansikt med bøssringeknappen. Velg noen klær som passer til ansiktet. Er det på tide å velge bøsskontroller? Jaha, det er det. Så velg den da. Navnet ditt? Sjekk fødselsattesten eller medlemskortet for Bøssfanklubben hvis du ikke er sikker. Bruk bøssringeknappen for å angi. Hallo alle sammen! Gi hele verdens favorittvert en brakende applaus! Buzz! Here's Buzzy! Trond forutså at videospill i fremtiden ville bli et spill om liv og død. Den fremtiden er nå! Ønsk den vakre Rose velkommen, og si hei til filmelskerne våre! Da setter vi i gang! Bli med meg nå på en reise ned Hollywood Boulevard. Pust inn glamouren. Sett æresløsheten i halsen. Kanskje livet er som en boks sjokolade, men i Hollywood-stjerne velger du hva du vil ha. Ta det etter tur, følg med på valghjulet og trykk på bøssringeknappen når det stopper på et emne du liker. Deretter svarer alle på spørsmålet angående det valgte emnet. Velg livet! Velg noen fine øredobber!
Velg en børstatovering. Velg å kle deg ut som meg på utrykningslaget. Velg en kategori nå. Greg, make it so. Hvilken uvanlig ting tar Dupree med seg når han flytter inn med Molly og Carl i You, Me and Dupree fra 2006? Ja, ja. Deltaker 1 var den eneste som svarte feil. I hvilken komedie flytter Owen Wilson inn hos denne karen og kona hans? Golfapplaus for tullingen som valgte kategorien. Og så presterte å svare feil på alle spørsmålene. Velg en kategori, ellers mater jeg deg til Hannibal Lecter. En celle av gangen. Alrighty then! Hvilken barnestjerne fikk sitt gjennombrudd som Claudia i Interview with a Vampire? Fy! Neste gang det skjer, klasker jeg til noen! Hvilken barnestjerne ble Macaulay Culkin forelsket i My Girl? Nå står æren på spill, deltaker 1. Vink farvel til de siste poengene denne runden. Ingen så ut til å ville ha dem. Deltaker 3, du i ledelsen, og jeg liker deg. Deltaker 1, du en skam, men jeg skal gjøre mitt beste. Som gamle Jack Burton sier, alt ligger i refleksene. Prøv å svare riktig på spørsmålene før de andre, og hold farten på svarene oppe hvis du vil ha flere poeng enn motstanderne. Det som filmen Speed, men uten de eksplosive konsekvensene. Hva slags Knights nøt denne mannen i 1997? Ikke så vanskelig denne. Hvem denne karen? Samme svar fra begge to. Bøy dere i skam, hele gjengen! I 1965 deltok denne mannen i et kappløp mot tiden, som en av flere helter i hvor? Nei, men har du sett? Deltaker 3 blir regelrett ledd ut! Hva heter denne fantasifiguren? Den satt! I hvilken film spiller denne skuespilleren Cyclops? Nei, nå har jeg aldri! Det for vanskelig, eller? For en gjeng! Hvilken film gjorde at denne damen fikk en Oscar? Deltaker 3 går i tet! Hvem denne fornøyde fyren? Ha den tiden dere trenger. Konkurransen går ikke på, du vet, tid eller noe sånt. Hva slags film synonymt med denne populære skuespilleren? Hahaha!
Jaha, det var de siste poengene denne runden. Deltaker 1, beste startspor. Deltaker 3, glad for å få starte. Det beste trikset djevelen gjorde var å overbevise verden om at han ikke fantes. Vi ser om jeg kan lure dere igjen. Det fakta eller fleip. Og nå har du sjansen til å leke Sherlock. Buzz skal lese noen utsagn. Noen kanskje sanne, noen kanskje trukket ut fra et sted der det dårlig med sol. Bruk den blå og den oransje knappen til å meddele om du tror det han sier fleip eller fakta. Før han ble kjent, jobbet den unge Sean Connery som nakenmodell for kunststudenter i Edinburgh. Litt av en frekass. Sant eller usant? Fem på der! Ja, det så sant som det sagt. Sean skrelte av seg alt for å få enden til å møtes da han forlot handelsflåten. I den Oscar-belønte Julia Roberts-filmen Erin Brockovich har den ekte Erin Brockovich en liten rolle som sekretær i Pacific Gas and Electric Company. Fakta eller fleip? Noen vanskelig å lure her. Erin Brockovich har en liten rolle, men hun spiller en servitør som heter Julia. Julia Roberts insisterer på å ligge på ryggen når hun blir sminket før hun går på settet. Fakta eller flei? Du sover vist ikke. Det sant. Helt sant. Hun mener at det gir henne en avslappet look. Deltaker 3 ligger foran. I tårepersen Kramer mot Kramer spilles rollen som Meryl Streeps sønn Billy av hennes virkelige sønn. Sant eller usant? Jeg hadde sluppet unna med den hvis ikke hadde vært for dere unger. Løgn! Det hadde blitt vanskelig. Streep var gravid under innspillingen. Billy spilles av Justin Henry. Det var det! Jeg har fått nok facts. Så før jeg fortsetter å smelle til med morsomheter, kikker vi etter om løgndetektoregenskapene deres hadde noe å si for poengene. Deltaker 3, fortsett snadderspillet. Du leder. Deltaker 1, du suger igjen. Noen mer opptatt av rang enn andre. Jeg veldig opptatt av dem. Hurra! Nå skal vi spille rangering! Denne gangen må du bruke alle de fargede knappene og sette svarene i riktig rekkefølge. Jo fortere du gjør det, jo flere poeng får du greit. Sorter disse Eddie Murphy-filmene i kronologisk rekkefølge. Kom igjen da! Plasser disse ordene så det blir en klassisk Dirty Harry-replikk. Thank you.
Alle tar feil igjen! Deres mangel på ferdigheter er bekymringsverdig. Sorter disse utrolige familiemedlemmene i alfabetisk rekkefølge. Likt svar fra begge deltakerne. Det er hva jeg kaller trykking! Start med færrest og sorter disse filmene etter hvor mange Oscar de fikk i 2006. Herregud! Er det for vanskelig, eller? Arranger disse ordene slik at de utformer titlen på en bensindrevet film med Nicolas Cage. Og med de poengene er livet slutten på runden. Deltaker 3, du leder etter den runden. Deltaker 1, du kan fortsatt så vidt unngå fullstendig ydmykelse. Kakekastningen, noe helt annet enn kastekakningen. Noe helt annet, så dere, den er... Ok, hør her. Hvis du oppgir riktig svar først, får du en kake. Kast den førstnevnte kaken, og så tar du et liv. Har du ingen liv igjen, da er du ute. Den siste kakesikrede spilleren er vinneren. Hvem spiller tannlegen? Hva slags vesen er kong Julien den 13. I animasjonsfilmen Madagaskar fra 2005? Jeg gjør deg berømt! Deltaker 3, du har bare ett liv igjen! Du er klar over det? I hvilken anspente film hører vi lyden av dueling banjos? Hvem står for tur? Deltaker 1 er helt flekkfri! Bare... Pass opp! En til av den der, så er det lokket på kista for deltaker 1. Hva var Angelica Houstons jobb i Daddy Daycare? Deltaker 2 er på sitt siste liv. Kan du leve med skyld? Heisan! Legg ned kakene! Vi har kåret en mester! Deltaker 3, når det gjelder krembaserte prosjektiler, utroper jeg deg til konge av alt som er klissete! Deltaker 1, du er bare klissete.
Ja, vær så god neste morgen. Eller noe som helst, faktisk. Ok. Bruk buzzkontrolleren til å velge noe du vil svare på spørsmål om, og håp at spørsmålene du vil ha kommer når det din tur. Riktige svar gir deg massevis av poeng. Feil svar betyr at poengene sendes videre til neste mann. Forstått? Ok, folkens. Eller hva dere måtte være. Velg kategori etter tur. Spiller 1. Siste klassesen. Du får velge først. Førstemann velger sist, spiller 3. Start nå! Ok, hvem skal få spille først? Okidoki, sett i gang! Ok, grunnleggende startpoeng er tilgjengelig nå, spiller 3. 250. Hvilken klønete politimann skal til å sette en stopper for apestrekene? Den er rett! For startpoengene spiller 1. Dette er verdt 250. Hvem var med i Kampen om den grønne diamant med Michael Douglas i 1984? Feil! Poengene går videre til neste spiller. 500 heller flotte poeng kan du vinne her, spiller 3. Pass deg nå. Hvem sager seg gjennom gulvet i leiligheten hans? Det stemmer. Poengene er dine. Spiller 1. Vi er på første trinn på. Vær så god neste stigen. 250 poeng. Hvilken guffen type holder på med skurkestrekene sine i filmserien som finner sted ved Camp Crystal Lake? Det er feil. Send poengene videre. Denne får 500 poeng i lomma, spiller 3. Hva er Clouseau forkledd som når han svever over Paris i Den rosa panteren slår til igjen? Det er også feil. Poeng videre. Denne er for 750 poeng, spiller 1. Hvem fikk en Oscar for å ha spilt datteren til en kullgruvearbeider? Det ser ikke ut til at vi kan rekke gimpen denne gangen. Spiller 1 sover ennå. Thomas Crown, Robin Hood, Buster Edwards! Kom og bli med i gjengen av de største tyvene som noen gang er blitt vist på lerretet! Det er poengtyv! Trykk på buzzkontrollen hvis du vil svare. Bruk de fargede knappene til å velge riktig svar. Har du rett, får du stjele en... Hold fred, kvinnfolk! Hvem smiler? Ok, trykk på buzz-ringeknappen når du vet hva det er. Kom hit. Oh.
ingen svar? Det er like greit at dette ikke er en Voigt-kamp-test, ellers måtte jeg ha pensjonert dere alle sammen. Da går vi videre med neste spørsmål. Hva heter denne lille fyren? Ok, den var visst vanskelig. Hvilken overlevende fra istiden er dette? Alvorlig talt, dette er ikke mye spennende. Kom igjen nå, gi på! Hvem vil du stjele fra deltakeren? Heisan, deltaker 3 er vist ikke så populær. Nå kommer neste spørsmål. I hvilken film kan vi se denne meldingen? Kom igjen, deltaker 1. Nå må du skjerpe deg. Hvem har på seg hatt? Deltaker 3, gi på! Hvem blir den uheldige, deltaker 3? Tar fra de rike og gir tilbake til dem igjen. Det er ikke sånn du gjør det, deltaker 1. Da har vi kommet til det siste spørsmålet denne runden. Hvem ser bekymret ut her? Er det? Det er Clive fra Nevra Stål. Oppsann, beklager! Blir det mindre spennende nå, så tror jeg at jeg tar meg en lur. Hvem skal få unngjelde deltaker 1? Skjebnen vil det slik at deltaker 3 rett og slett må levere poengene tilbake. Sånn går det. Det anbefales ikke å gå ut av en runde med færre poeng enn du hadde da du begynte på dette punktet i spillet, deltaker 3. Stjernekommandoen, det er Buzz Lightsaber. Starter endelig nedtelling. Til evigheten og forbi! Hør her. Tenk på linjene som liv. Riktig svar holder dem friske og sunne. Feil svar er dødskysse. Når du ikke har flere igjen, er du ute av runden. Og sånn er det. Jeg skal gi deg et tilbud du ikke kan motstå, fordi du ikke har noe valg. Poengene deres blir til tid. Jo flere poeng du har, jo mer tid får du. Hvis du lar tiden falle til null, må du sove med fiskene. Første spørsmål. Vi setter i gang. Hvilken komedieskuespiller jobbet sammen med Dean Martin i en serie filmer på 50-tallet som gjorde det enormt bra? Hva skjer med Dorothy og vennene hennes i Trollmannen fra Oz når de går gjennom Valmueengen? Ja.
Tre feil på rad, deltaker 1. Skjerp deg nå. Ok, folkens. Da kjører vi litt fortere. Hvilken by er den naive cowboyen Joe's mål i Asphalt Cowboy? Elimineringen nærmer seg med stormskritt, deltaker 1. Ikke for å legge press på deg, altså. Hvilken britisk skuespiller spiller den fortapte kaptein Edward Smith i publikumssuksessen Titanic fra 1997? Den er unnagjort. Spiller 3 er en kjempeburrito med gyllene kanter. En hummer, en diger Godzilla som tramper andre poengsummer ned i støvet. Jeg hyller deg. Jeg vil nesten bære deg. Spiller 3, bli med meg inn i soloppgangen. Det er ting jeg vil vise deg. Det er i slike øyeblikk jeg ikke klarer å bestemme meg for hvem jeg skal begynne å le av. Rose, premiene, vær så snill. Vel, Buzz, det er vel like tydelig som slutten på The Illusionist. Men ja, vinneren er også innehaver av genipokalen for flest riktige svar. I tillegg tar spillere i sin rettmessige plass i en rekke tapere fra lerretet fra... Nei, glem det. Spiller 1 er i en egen klasse. Her er tapemedaljen. Hvem er premiealven? Det er Buzz. Gjør noen glad til en forandring. Det stemmer, folkens. Akkurat det du alltid har drømt om. Du vant en Proton 10.000. Oppsam! Passa for å krysse strømmene. Hei! Blomsten er i god ball. Wow!